Sjetteplass god, sjetteplass Ødefoss, sjetteplass Nord-Uddal i år. En bra sesong. Monica Wetzel Pedersen, Vikedal-fører er der. Marlene Synne kommer fra en femteplass i juniorlandsfinalen forrige helg. Elisabeth Johansen, fjordårsskireren. Og vi har Katrine Thorvaldsen, hjemmeføreren. Og vi har i går, og det er en veldig bra start her av Elisabeth Johansen. Kom hjem om morgenen, tørre slik i tredje i går. Sitter jo alle mulige biler, og valgte boblene av. Vi hadde ikke så mye velger i sted på morgenen her. Går i teten, altså fjordårsskireren. Elisabeth Johansen Hamar. Hvor ligger Rånen? Rånen ligger ute på fjerde, har jo hatt en bra sesong hittil. Men ligger etter på fjerde der nå. Kommer det opp da med Elisabeth Johansen i føringa. Har fått mange meter nå, så er det Thorvaldsen som avser på en annen plass. Thorvaldsen ligger på en annen der da, Rånen på en tredje. Og Sunne igjen ned på en fjerde. Trudde Sunne skal bli en av jokerne i dag. Så de har kjørt så bra i juniorlandsfinalen. Nå går ifra tet, går de to første går i alternativsporet nå. Har med seg vel sitt Pedersen også inn der. Lisbeth rast ut der. Elisabeth har fortsatt en grei føring her nå. Har med seg Katrine Thorvaldsen. En av hjemmeførerne som viser seg frem i sin golfener her da. Så er det Roan på en tredje. Vesin Pedersen, Sunne Bakerstom. Men så er det noen som har spart på denne korte alternativen her. Her skal Roan inn. Her skal også Sunne inn. Kommer det ut der Elisabeth. Jeg tror ingen kan gjøre noe med Hamar-føreren. Her i klar føring, og så blir det endringer lenger bak. Men skal vi ta når du kommer opp fra dumpa. Elisabeth har nå Marte Rån på hjul. Det er to favoritter som går inn til første og annen her i dette hit her da. Og inn på en, og så er det skyve hverandre der på der. Ja, greier vel så vidt treplassen der, Marlene Sunne. Foran da.